har fått opplæring i hvordan dette keyboardet funker. Man skal trykke på category, så skal man gå... Vent litt! Vent litt! Category... Sånn! Skal vi på der? Sånn! Skal vi se? Skal vi se? Skal vi se? Og så enter, ja, for jeg hører i monitoren her, progresser. Er dere klare? Er vi klare på orgel? Hey, darling.
Hei. Vent. Skal vi se. Det er category search. Og enter, ja. Skal vi se, edit, så enter. Går det nå å få den ned en oktav? Neida, det går fint det her. Nå brekker vi den siste sangen som vi skal spille. Det er en veldig koselig låt som alle kan ta del i. Det er sangen om katten vår, verdens beste katt, som heter Theodor. Er dere klare? Yeah! Vi er så klare. Den sangen heter Theodor. Du fløy av sted i et romskip fra IKEA.